Lukas 1 fra vers 57 til vers 80, det vil si hele resten av kapitlet. Johannes blir født. Tiden var kommet da Elisabeth skulle føde, og hun fødte en sønn. Og da hennes naboer og slektninger fikk høre at Herren hadde vist sin store miskunnhet mot henne, gledet de seg sammen med henne. På den 8. dagen skjedde det at de kom for å omskjære barnet, og de ville kalle ham Zakaria etter faren. Men da tok hans mor til ordet og sa, «Nei, han skal hete Johannes.» De sier til henne, «Det er da ingen slektning i slekten din.» Med det navnet, de gjorde også tegn til hans far for å få vite hva han ville at barnet skulle hete. Han ba de om en tavle og skrev disse ordene. «Johannes er navnet hans», og de undret seg alle. I det samme ble hans munn åpnet, og han tunge løst, og han talte og lovet Gud. Og det kom frykt over alle som bodde der omkring, og hele fjellet i Judala. Judea talte de med hverandre om alt dette som hadde hendt. Alle som hørte det, altså det på hjertet, de sa, «Hva skal det bli av dette barnet?» For Herrens hånd var med han. Zakarias profeti og Johannes oppvekst. Og hans far, Zakaria, ble fulgt av den hellige ånd, og han talte profetisk og sa, «Lovet være Herren Israels Gud, fordi han så seg til folk og forløste det. Han reiste for oss en frelseshorn i sin tjener Davids hus, lik han fra gammel tid av har talt ved sine hellige profeters munn. En frelse fra vår fiender og fra alle deres, han som hater oss. For å gjøre miskunn mot våre fedre, og kommer sin hellige pakt i hu. Det løftet han gav Abraham vår Gud. Om å fri oss fra våre fiender sånn, og gi oss å tjene han uten frykt, i herlighet og rettferdig for hans åsyn og alle våre livsdager. Og du barn skal kalles den høyestes profet, og du skal gå frem på Herren åsyn og rydde det hans veier, for å lære hans folk frelse og kjenne ved at deres synder blir forlatt. På grunn av vår Guds herr inderlige miskunn, som lot soloppgang fra det høyeste oss, for å lyse for de som sitter i mørket og dødsskygge, for å styre våre føtter inn på fedrenes vei. Men barnet vokste opp og ble sterkt i ånda. Han var i ødemarka til den dagen han skulle stå frem for Israel.